Det norske kunstnerparet Katrine og Marius Bjønnes gir i disse dager ut en barnebok utenom det vanlige. Den utrolige historien om Oddbjørn Kokkvold er et litterært mesterverk som begeistrer lesere i alle aldre. Vi får mye spørsmål om hvordan vi kom fram til den figuren her, og det er... Nei, altså jeg har jo alltid fått høre at jeg har en veldig god strek. Det er en slags livshistorie i miniatyr, og det er veldig sjelden du kommer over historier som har den dybden samtidig som den er såpass kort, så du kommer liksom, du blir tatt med på en reise emosjonelt som både har oppturer og nedturer, og som spiller på hele følelsesregisteret, og så er du liksom ferdig med boka på kanskje et kvarter, så da har du vært igjen på en slags åndelig tripp, altså, vil jeg si. Dette er en bok som kan leses på mange plan. Livet er et sjansespill, og det er det denne boka her klarer da, å formidle på en så forbilledlig måte. Stilsatt da, av de mest fantastiske, fargerike tegningene som barn elsker, ikke sant? Elsker å sitte og se på sånne tegninger av dyr i sterke farger med flotte kontraster. Så dette her er jo... Her spiller man på hele sanseregisteret, ikke sant? Det er ikke bare det skrevne ord eller bildet. Det er begge deler, ikke sant? Jeg synes jo at denne boka her reflekterer i stor grad livet selv. Barn som har lest boken er samstemte i sin begeistring. Det er ikke bare voksne som verdsetter kvalitetslitteratur. Det som begeistrer meg med denne fortellingen er at den har så mange fasetter. I den utrolige historien om Oddbjørn Kokkvold kan barn faktisk lære noe. Det er slik litteratur vi barn vil ha. Jeg anbefaler alle barn å lese den utrolige historien om Oddbjørn Kokkvold. Boken skal etter planen oversettes til engelsk, tysk, spansk, portugisisk, italiensk, arabisk og russisk. Men aller først må boken lanseres i hjemlandet Norge.